Men det jo ting som gjør at vi faller for det annet kjønn, som vi ikke helt kan si at det på grunn av et visst utseende eller sånne ting. Det bare skjer. Så det er noe som skjer med oss, noe biokemi som gjør at vi plutselig ser at den fyren vil vi gjerne ha. og den forskningen som gjort, da, den viser jo at kvinner som går på p-piller, de velger menn som mindre maskuline. Sånn at kvinner som bruker hormonell prevensjon, de foretrekker menn som mykere og mer feminine og mindre macho.